Med nye Hensfoss kraftstasjon så kan vi levere strøm til litt flere. Nå, 60 år etter at vi bytta aggregat igjen, så står Hensfoss foran en stor rehabilitering. Vi bytter begge turbinene nå når vi rehabiliterer anlegget. Med ny teknologi så har vi muligheten til å gjøre ting litt mer presist. Vi får bedre presisjon i arbeidet, sånn at da ting før var litt ovale, så er de nå helt perfekt. Så det å rehabilitere er bra når man tenker bærekraft. Samtidig som vi pusser opp kraftverket og produksjonsanlegget, så gjør vi også en oppgradering av uteområdet, personsikkerheten i anlegget, og reduserer vedlikeholdsbehovet. Et sånt stort prosjekt som Hensfoss, så møter vi jo nesten hver dag på små og store utfordringer. Og det å kunne løse dem sammen med kollegaer i prosjektgruppa og leverandørene, det er noe av det mest motiverende med jobben som prosjektleder. Det er kjempegivende å få lov å følge et prosjekt, og liksom det du har satt og prosjektert og vært med å bestemme hvordan det skal se ut. Og så kommer du ut, og så er det stort. Det er liksom ikke den der lille som var på skjermen. Det er så gøy å få være med ute, få den erfaringen, den liksom en praktisk aspekt av den verden vi jobber og lever i. Da. At det er ikke bare teori. Det føles godt å være med på å påvirke at fremtiden blir elektrisk, og at den kanskje også gjør morgendagen enda bedre.